på. Hva slags sanger kan dere? Kan dere ikke synge? Det må gjøre noe med meg en gang. Ok, der. Sånn. La oss begynne helt mot starten. Et fint sted å begynne med. Når vi leser, begynner vi med A, B, C. Når vi synger, begynner vi med Do. Kan du synge alle ting?
Hej.